rock and roll. Ja, riktig god tirsdag. Som dere ser, så er det et nydelig vær. Det er skikkelig bra vær å være ute og gå tur i. Og det er det en dame som gjør hver eneste dag, både morgen og kveld. Hun er så sprek, imponerende. Endre er ute og tar bilder nå, men jeg må jo bare få dette ferdig, så det får bli to værblogger i dag. Nå kommer vær i Stavanger, etter disse vanlige plansjene her, så kommer det noen bilder fra studio i RFM. Ha en god dag, og så kommer det altså en ny værblogg litt senere. I Stavanger blir det en helgrå dag, og etter klokka 6 i kveld kan det begynne å dryppe litt også. Det vil si, det er nå faktisk teoretisk muligheter for at det drypper hele dagen. Da. Og det kan jo komme opp i hele 4 millimeter med regn i løpet av en time, hvis det går riktig gale da. Det skal i hvert fall være surt vær med mye regn, i hvert fall til og med søndag. Og ikke noe særlig varmt heller. Så det er noe skikkelig dritt vær. Det er høst, og det er ikke noe kjekt. For vi gleder oss til våren. Håper bare til sommeren neste år blir bedre enn kan være i år. Det håper vi alltid i Stavanger. Håpet er lysegrønt, eller jeg vet ikke jeg. Ha en riktig god dag i Stavanger i alle fall. RFM Rock Stereo. Ja, dette er bilder fra den beste radiostasjonen som har vært i Stavanger, RFM, på toppen av FM-båndet på 107,7 MHz. Dette er fra loggerommet. Dette er platearkivet, og vi skal også se bilder fra studio. I dagens kaffeblogg har vi presentert RFM TV-program nummer 1. Jeg tror nummer 2 kommer i morgen. Men dette er altså radiostudio, ikke TV-studio. Det var jo primært Radio RFM drev med. Det var en veldig, veldig bra stasjon som dessverre ble svindlet for alle midlene. Og konkursen var et faktum. Det var to utro ansatte som rett og slett stakk av gårde med alle pengene som vi skulle betale husleie og senderleie og sånt med. Men det var kjekt så lenge det varte. Bare synd at det ikke ble så veldig lenge. Dere får ha en riktig, riktig god dag. Og da kommer som sagt mer om RFM på kaffebloggen i morgen. RFM Rock Stereo. With less talk and more rock. RFM.
FM, the best rock station. Imagine that.